Det er med tid jeg mangler. Nå må jeg gå hele veien tilbake. Hva er dette for noe? Kaller du dette her et hus? Excuse me. Jeg kaller det her... Ser ikke noen kastet om. Jeg likte egentlig ikke et bord. Men ikke kutt det. Hva slags mat er oransje? Jeg følte å komme på en vits. Curry. Curry. Curry? Jeg vet ikke, er ikke det oransje? Vent da. Ser ikke noen kastet om. Nei, samme det. Du suger ass. Hvis jeg var så perfekt. Det er sånn du kan gjemme deg. Har du lagt merke til det? Bare se nå. Se. Ninjasmått! Jeg kan ikke slå meg. Se. Jeg tipper at du får... Wow! Prøv å gi deg kylling her. Ok, greit. Chicken! Gi meg chicken. Kan få over halv. Yo, see! Jeg hadde 60 kyr. Nå da. Se, vi kan gå... Å, vent litt. Jeg har 4 rosebusker. Se her. Jeg går og ser etter litt iron. Iron. Mikser meg opp litt grann, vet du. Aha! En fabulous. Jeg sier ikke noe mot det. Jeg har veldig lyst. Se der, der. Vi får nesten. Ok, men det tok ikke lang tid. Så bare kommer jeg på den der Kirby-gra. Kirby. Hva er fra Smash Bros? Jeg vet ikke. Kan du lage en nytt Kirby-spill? Ja, det var så awesome. Visste du at det er så mange Kirby-spill som ikke har kommet til Norge enda? Jeg tenker ikke at det var populært her. Jeg mener, det er en rosa ting. Rosa tingen, liksom. Det er en rosa boble, eller hva man skal kalle det. Mm-hmm. Som spiser opp ting og blir rundt i dem. Han suger dem opp, og så svelger han dem, og så får han kreften dem, så ja. Svelger dem hele. Eller så spytter han dem ut, og så blir de stjerne for en eller annen grunn. Folk døyer dem bare med å ha dem i munnen, tenker på det. Skal vi si de her, så de her. Sånn da, siste... Aha, nå er jeg klar for adventure, vet du. Jeg må... Skulle kanskje lagt en spade. Jeg går og skaffer litt sånn glass eller noe sånt. Kanskje en annen type wood. Det er en sånn annen type wood som et eller annet var noe annet, et sånt spesielt sted. Jan! Det er rett over åsen her, ikke sant? Det er giant mushrooms. Ja. Det er et par stykker. Ja, du kan lage dem om til hus. Chopper dem ned. Hva mener du? Chopper dem mushroomene. Du kan ikke lage selve blokken. Ah, men liksom hvis du tar bort to av dem, så putter en dør der, så har du et hus. Og sånn, ja. Jeg kommer tilbake inn. Er det hvordan disse trærne er? De er litt mørke. Er det de samme mørke trærne? Da. Jeg tror det er de samme. Det er mørkere. Enda mørkere. Jeg tror det var den nye Darkwood, er ikke det? Jeg husker bare to forskjellige. Så ble jeg da. Sånn haug med nye. Kutter. Chopping the wood. Chop her litt. Jeg kan chop ned hele den greia her. Åja, det er dark oak, ja. Snakk om å gå fort. Ja, gå fort. Jeg bruker en øks, det går enda fort. Vi trenger litt mushroom for litt mushrooms, du vet du. Tenkte ikke å kutte ned hele greia. Vi vil jo ikke vokse tilbake igjen, så da vil den bare stått der.
Jeg vet det, men sånn... Slipper du å kaste på blokker til å lage... Åh, jeg så du skulle lage et hus av det. Ja, nei. Du snakket om det, så jeg trodde at du skulle gjøre det. Du tror jeg lager et hus utenfor deg, så bare, nei, jeg skal flytte. Først jeg var på to kuer. La noen kuer være igjen, så kan vi lage en farm. Yay, god farm. Så på tide å kjøpe. Ah, Wii U kommer til å være ganske kult. Wii U. Wii U. Wii U. Best experience. Din. Jeg tror ikke det er slag for dem. Var det ikke Sony? Eller noe sånt. Sony er awesome. Lagde PlayStation. Nei, sier du det? Jeg hadde liksom ben toppstatus med en gang. PlayStation, ja, var jo ikke... Jeg tror PlayStation var mer populær i Europa. Enn andre steder. Jeg hadde en PlayStation igjen, før han tok selvmord og drepte seg selv. Jeg skulle prøve den igjen, ikke sant? Jeg tror det var i 9 eller noe sånt, så skulle jeg prøve den igjen, ikke sant? Jeg skrur den på, alt jeg hører er... Åpner den opp, alt det lå sånn deler innvendig, jeg bare... Da fuck skjedde. Liksom, den har ikke vært rørt på så lenge, og så bare... Nye, borte. Lull. Lull på, er det en blå blomster, ser du, eller er det bare vann? Ja, det er blå blomster. Åh! Aha! Aha! Jeg fant nettopp en blå blomster, men det var vann. Ah, enda en annen blomst. Jeg har én seng, men det er ikke akkurat. Jeg har, ja. Så. Ok, da så. Jeg drepte masse sauer i sted, så... Åh, jeg elsker at du kan... Jeg elsker at du kan liksom dra det på crafting-bordet. Ok, vel, sov. Først må jeg crafte det. Må ikke skinne deg. Se. Dark oak. Der. Der, og så putter vi den bare... Kan du sove allerede, herregud? Vent litt, jeg må bare ta litt lys her, og så må jeg bare expande rommet litt grann. Pass her. Ok, der, sånn. Ah. Own candy has just earned achievement, achievement, achievement. Jeg hater den navnet, jeg hater så mye. Jeg har drit mye mat. Serapist. Excuse me, what? Serapist. Åh, de dumme enda har ikke vokst. Ja, det er flott kunst, det er kunst det her. Kunst på et nivå, det er fordi det er kunst. Derfor. Vent, den her inne kan jeg kanskje ha. Har du noen plantegreier? Seeds, tenker du på? Ja. 11 seeds, får vi se. Så plante med, da. 12. Dørene dine er feil, right, forresten. Hva? Det er meningen. Og stemmer, jeg har flippet textures. Jeg må fikse det. Åh, nå er jeg 3D. Nå er jeg opp ned. Nå har jeg regnbue. Nei, omvendt. Åh! Oh. Det er en sånn CRT-monitor. Åh, oh, herregud. Jeg kan ikke se noe. Ok. Hva var det for noe? Så jeg kan putte sugarcubes der. Åh, oh, nå er jeg sånn skikkelig motion blur. Skjøn. Kommer til å bli motion sickness. Åh, du... Sier ikke det. Ok, ta svart og hvitt. Se hvordan jeg går. Svart med hvitt. Ja, du plantet det her også. Ikke at vi trenger... Jeg har fått en ny texture, hvis du ser det. Det var mye lysere før. Jeg kan ikke se det, jeg er svart-hvit. Ja. Sånn. Tertinn.
Jeg tror det går over av seg selv. Så, du vet. Kjøper en farge-TV for flere millioner. Er fargeblind. Vel, fargeblind er akkurat det, da. Tok du ikke vitsen? Ja, men du vet ikke. Fargeblind er jo ikke akkurat, liksom, du ser ikke farger. Ja, men du ser farger, den er. Jeg tror jeg er fargeblind med grønn og gul. Ja. Hvis det er gul og i himmelen, så kan jeg, da ser jeg grønt. Det er sånn skikkelig... Jeg tror mange er det. Jeg tror faren min er noe med rød og grønt eller noe sånt. Som er ikke helt omvendt, som ikke er noe mening. Som tegner rosa kuer når han var liten. Du liksom tegner kuer i klasserommet, og så var de rosa. Som meg liksom, eller med meg her på Minecraft kan jeg se liksom forskjellen med liksom. Jeg fikk en potet. Tintaktig sånn, så er det litt vanskelig. Kan jeg plante poteter? Ja, ja, det kan du. Bare ta og legge en av dem, sånn, sånn. Den der, Boom, meal that shit. Åja, det er kanskje bra. Da kan vi drive og... Da kan vi farme griser, hvis vi lager poteter. Mest blurete greia. Åh, regnbue blinker. Var det denne her du mente? Det er liksom bytte farger. Herregud. Jeg klarer ikke. Ok, jeg må... Se, da har jeg planta tre poteter her. Eller fire. Fire poteter. Fikser jeg dette? Det går ikke vekk. Det gikk F4. F4? Mhm. Ok. Dømmer jeg. Jeg visste det. Døren er feil vei. Det er bra. Det er sånn det skal være, så det ser sånn mer moderne ut. Nei, men dørhåndtaket er på feil side. Det går bra. Det er moderne kunst, fordi det er kunst. Men så er det ikke på feil. Hva er det som foregår? Mindtwist. Det er sånn mindblown. Mindblown. Men de har en ny tekstur, eller ny farge. Ok. Sånn. Forresten. De burde dra på en sånn cave-eventyr snart. Jeg tror det var en sånn cave rett ved siden her, eller noe sånt. Jeg vet det, jeg sjekket hele greia da. Det var ingenting. Ok, så tar jeg med en iron pickaxe. Just in case. Men vi må forberede noe mat da. Har de lagt noe egg? Jeg har drit mye mat, skal jeg si det. Jeg har 11 porkchop, jeg har 12... Nei, jeg har... Jo, 12 stek, 11 porkchop, 4 kylling. Bare ta med litt grann. Ok. Skal vi se, jeg har en rotten kjøtt og en ustekt kylling. Jeg har en rotten kjøtt. jeg snakker veldig bra Norge. Skulle vært sånn om du kunne fått noe gro for å få fortere. Det er en pil her. Et egg. Et random egg. Midt i havet. Random er ikke det. Midt i havet? Ja, her ute i den lille sjøen vi har her. Ok. Det er ikke noe ekstra sjø. Vi får jo egg fra den da. Jeg bare venter til maten har varmt ut. Det er en dinosaurus med en creeper med Attack on Titan. Røft ikke det. Hva mener du med Attack on Titan? Det er sånn tegneserie ting der. Det er så heftig. Jeg har sjekket hele greia, det er ingenting. Har du ikke sett Attack on Titan? Nei, jeg har ikke sett Attack on Titan. Send ned deg link til Attack on Titan. Er det så? Stemmer det, men jeg åpner meg aldri. Fuck, hva gjør jeg? Så jeg skulle se på Breaking Bad ferdig. Nå er jeg ferdig med Breaking Bad, og... Jeg ser ikke på det. Vi må la noen kur være igjen. Ikke det, pass på to stykker. Jeg tar da, ja. Ok, vent da. Ok, det er ganske mange. Vi trenger jo skinn da, til armor. Vent da, bare på disse to her. Er det sant? Ikke, det her. Hun bare koser dem. Ja. Jeg skal steke kjøttet, og så skal jeg lage noe armor til deg og meg. Hei. Gå på en liten adventure mens jeg bare titler litt rundt. Det er flere sopp. Med deg og meg så mener jeg bare meg da, sånn. Så jeg fant i hvert fall en brun sopp her.
Ikke brøk den. Røyk. Liksom. Just saying. Vi skal gå som Mario, han blir høy. Så ser han alle tingene, og så hopper han på dem. Og så ender han at de dreper så mange skilpadder og alt det der. Akkurat, ja, 100%. Amerikansk rørlegger. Yep, ja, det er du. Italiensk er det vel? Ja. Afrikansk? Nei, jeg sa italiensk. Jeg sa først amerikansk, liksom. Ja, han er afrikansk, ja. Mamma mia! Løft i bakken. Jeg setter noe leather i tilfelle du vil ha det. Det er bare to. Ok, resten av steak er ditt. Yay. Vi kan bare la det være. Kom igjen, let's go. Skal du ikke ta med til? Jeg har litt grann mat allerede. Jeg har litt grann. Jeg forbereder meg alltid. Ok, så jeg har noe cobblestein, så har jeg noe trær. Så jeg kan lage torches. Vi kan se om vi finner en cave et eller annet sted rundt her, kanskje? Som vi kan starte på. Og jeg burde skrive ned koordinatene, forresten. Ok. Ikke skrive det ned, men ta bildet av det. F3. Se på den F2. Stedet. F3. Fullt av... squids. Hva er det? Det er en sånn svær sjø her borte, ser du? Jeg ser det. Hæ? Nei, seriøst? Hæ? Er det vannmelontårn? Nei, få se. Hva er det der for noe? Hva er det der for noe? What? Nei, du kan sprinte mens du svømmer. Ok, bare glemme. Så hva er det der for noe? Jan, skogen brenner. Bam, bam, bam. Det er ikke den lavaskilden her. I det hele tatt. Oh. Jeg tok det alt som en fyr. Planter en plant. Det blir ingen huler her. Hvor er du? Jeg mistet deg. Der er du. Der er du. Hvor er du? Ja, det var bare fullt av zombier her. Ai, Gud, det er så mørkt under disse trærne. Ja, vi har i hvert fall noen sånn... Tiger Wood, i hvert fall. Her. Jeg glemte at vi skulle...